En erfaringskonsulent en person som jobber I tjenestene på bakgrunn av sin egen erfaring, enten I spesialisthelsetjenesten, I barnevernet eller I kommunale tjenester. Ofte så det jo nå sånn at de jobber innenfor psykisk helse og rus, men det utvider seg også til andre typer velferdstjenester. Jeg hadde et totalt sammenbrudd i 2011. Jeg har en sånn ganske full ryggsekk fra barndom og ungdom som jeg bar med meg, men det har gått greit I livet mitt. Men jeg jobber på en arbeidsplass, og så blir jeg utsatt for en massiv mobbing og trakassering og alt det klassiske som skjer på veldig mange plasser. Og det, jeg møtte min overmann, og det gjorde at jeg gikk I bakken og hadde flere selvmordsforsøk. Jeg gikk tilbake til alkoholen som jeg hadde brukt siden jeg var ung, når dagen var tung. Og jeg drev med massiv selvskading igjen. Så det var min bakgrunn da jeg ble syk. Og så, når jeg kom I behandling, så ble jeg samtidig frivillig, for da hadde jeg syntes synd på meg selv I et år. Så jeg fant ut at jeg skal synes synd på litt andre også. Og da fant jeg ut at dette har jeg lyst til å jobbe med når jeg blir frisk. Så da tok jeg en helsefagutdanning og fagutdanning I rus og psykisk helse. Og så tok jeg også et studie på Høgskolen I Telemark. Og da, mens jeg holdt på med den utdanningen, så hørte jeg om det som heter erfaringskonsulent. Min bakgrunn at jeg fra jeg var særdeles ung hadde en far som hadde en alvorlig psykisk lidelse av et eller annet slag. Og det påvirket selve hele min familie og barndommen min på veldig mange områder. Det gjør at når sånne type ungdommer, unge mennesker eller barn ikke blir sett, så kan de jo fort havne I feil miljø. Og det gjorde jeg, så I ungdommen var det en del rus, og I en alder av 18 så endte jeg en psykose, hvor jeg var innlagt I mer enn 6 måneder på Blakstad sykehus. Kom ut derfra, begynte å ta utdanning og gjøre ferdig videregående. Og så det jo sånn at rus kan jo friste tilbake når livet blir vanskelig igjen, så da ble det en ganske heftig periode med veldig, veldig mye hasj og greier, som førte til en ny psykose, som førte til en ny innleggelse. Og nye utfordringer. Og så kom jeg meg fra det. Jeg jobbet noen år med å ta en bachelor I pedagogikk. Og imens så var jo faren min mer eller mindre opp og ned I sitt sykdomsbilde. Og så I 2011 så tar han sitt eget liv. Og det gjør jo selvfølgelig at jeg igjen faller ned I en ganske heftig grøft, kan du si. Og har mitt eget selvmordsforsøk. Og da liksom går hele livet I grus. Og så tar det 2-3 år og sier at jeg har lyst til å jobbe med det her med selvmordsforebygging, jeg har lyst til å liksom, gjøre en forskjell. Så da begynner det med at jeg skriver en artikkel I en avis, og så fortsetter jeg liksom, med den der skrivinga. Og så en julidag I 2016 så sitter jeg på en kafé I Oslo, og plutselig dukker det ordet erfaringskonsulent opp I huet mitt, så jeg googler det. Og da dukker den stillingen jeg har nå I Utviklingssenter for psykisk helse og rusarbeid I bydel Gamle Oslo opp. Og jeg søker fort som søren og får stillingen og begynner som erfaringskonsulent 1. september 2016. Hvis du skal utvikle gode tjenester, så du nødt til å ha med brukeren. Det erfaringskonsulenten bidrar med jo det at du får den brukerstemmen inn I selve tjenesten, og som forstår bedre hvordan tjenesten virker. Du får rett og slett inn et perspektiv I tjenestene som du ikke ville fått ellers. Og det vi ser nå etter å ha snakket en del med fagpersoner og ledere om det her, denne brobyggereffekten som oppstår. Og den magien som skjer I de møtene der erfaringskonsulenten og innbyggeren, pasienten eller brukeren skjer, det skjer noe I magisk relasjonen fordi erfaringskonsulenten får en ekstra tyngde eller troverdighet som en fagperson ofte ikke får. Ingen andre enn erfaringskonsulenten vet hvor skoen trykker, for den har kjent på det selv og bruker det I sin jobbsammenheng. Det viktig også å si at erfaringskonsulenter rollemodeller og gode ambassadører for håp. De et levende eksempel på at de har klart seg, og det kan også andre gjøre. Outcomes en europeisk organisasjon som jobber for forbedring av psykisk helsetjenestene.
Økoms påpeker viktigheten av erfaringskompetanse i tjenestene, fordi det bedrer tjenestene og treffer bedre. I England er det også en organisasjon som heter IMROC, som jobber for endring av psykisk helse- og rustjenestene, og der har de som mål at halvparten av arbeidsstokken skal ha egen erfaring. Det man kan tape ved ikke å ansette en erfaringskonsulent er jo da å få med seg det hvor skoen trykker, og det kan bære feil av sted i forhold til at det blir ikke riktig behandling og oppfølging av brukerne. Det som har vist seg også gunstig med å bruke erfaringskonsulenter er at du når de som er populært kalt difficult to engage, altså de som er vanskelig å nå. Noen av de er også trøtte av tjenester. Mange av de helsefolka har jo løpt etter dem med å også gi dem behandling. Men det er kanskje ikke behandlingen de er på jakt etter, men et bedre liv. Og erfaringskonsulentene har klart å skape en allianse hvor vi andre helsepersonell ikke har klart å nå inn eller nå frem. Og det har vært gull verdt, for da kan vi komme i etterkant og tilby noe av det vi tenker også er viktig, i tillegg til det erfaringskonsulenten bringte inn. Hvis vi skal jobbe kunnskapsbasert, så må vi ha med egen erfaring også. Og da er det jo like greit å ansette folk med egen erfaring i tjenestene, både i forhold til drift og på systemnivå. Vi ansatte erfaringskonsulent hos oss i 2012, og vi merket endring fra dag 1. Kultur- og holdningsendring het den tilskuddsordningen, og det ble kultur- og holdningsendring med en gang når vi ansatte erfaringskonsulent. Det gjorde noe positivt med tjenestene. Fordi det var et helt annet fokus på brukerne, og en annen respekt og en holdning overfor både omtalen og tjenesteutvikling videre. Vi har i Bydelen Oslo jobbet kunnskapsbasert i mange år, og få folk med egen erfaring med inn når vi starter prosjekter. Men jeg ser fremdeles at tjenestene ikke tar med erfaringskonsulenter inn når de skal lage nye tjenester, og det synes jeg er feil. Fordi det er noe med å kjenne hvor skoen trykker, og få den egen erfaring også inn i utviklingen av nye tjenester. Jeg skriver med en doktorgrad om erfaringskonsulenter og deres roller i tjenestene. Min doktorgrad handler om hvordan vi kan forbedre tjenestene våre med å ansette og bruke erfaringskonsulenter på best mulig måte. Hvordan kan vi bruke denne erfaringskompetansen, eller den kompetansen som erfaringskonsulenter kommer inn med til å skape innovasjon, til å endre tjenestene våre, altså skape helt nye tjenester som er mye bedre tilpasset de som skal motta disse tjenestene. Jeg ser at erfaringskonsulenter veldig ofte får roller som de som leverer på en måte tjenester. Men så har ikke de selv vært med å designe disse. Så de har på en måte ikke vært med på hele prosessen, men med på en måte definere hva for noen utfordringer har vi her egentlig, og hvordan kan vi på en måte løse disse utfordringene. Når ikke de får være med på både å definere problemene og designe nye løsninger, så kanskje man forventer at man skal på en måte få grunnleggende og innovativ endring i tjenestene. Min anbefaling er at skal disse erfaringskonsulenter brukes til å endre tjenestene og designe nye tjenester, så må de involveres mye tidligere i prosessen. Og det er akkurat denne kompetansen her vi trenger når vi skal definere disse problemene og designe nye løsninger. Jeg tror at erfaringskonsulenter som har vært på det mørkeste stedet i livet, eller sovet under en bro på grunn av at de ikke har noe sted å bo, har en annen sensitivitet i måten de ser andre på, og dermed kan catche flere andre typer detaljer og fungere kanskje som en litt sånn kodeløser for fagpersoner når de for eksempel går inn i en leilighet og så de kan sense ting på en annen måte og se ting på en annen måte. Og det tror jeg at de mørkeste tankene og mørkeste erfaringene kan bidra til. Jeg savner fokuset på ressursene til folk. Altså man ser på veldig ofte på, eller fortsatt møter jeg veldig ofte, at det er, vi blir liksom sykdom, ikke ressurser, eller å se hvilke individer vi er. Ta frem det vi kan gjøre. Det jobber jeg med i jobben min, for å få også fagdelen til å gå bort fra diagnoser og se enkeltindividet. Lete frem motivasjon, ressurser. Det er det. Og så synes jeg at vi blir litt sånn stakkarliggjort
veldig ofte. Altså, vi blir unnskyldt, og dermed skal vi slippe å ta ansvar. Jeg jobbet i praksistiden min på et dagsenter, og det var også tilbakemelding fra brukere at jeg var mye hardere i måten å stille krav til, eller å ta ansvar, enn det mine kollegaer som var fagfolk. Det var jeg nok. Men jeg oppfattet ikke den tilbakemeldingen som om at jeg var uten empati, uten forståelse. Det har det ikke vært. Men jeg har det nok, jeg ser det nok litt annerledes. Jeg opplever at jeg har en stor troverdighet. Og så er jeg jo et eksempel på at det går an å være på, ligge på bakken og røyse seg opp igjen. Og selv om du ikke, altså målet er ikke at du skal komme 100% tilbake, men at du har et godt liv. Så jeg tror nok det at det har, de jeg følger opp enda i dag, bruker meg som motivator, selv om de ikke bruker samme metode som meg. Og det er det som er min motivasjon. At det å vite at jeg kan være med og bidra til å gi et annet menneske en god dag eller et bedre liv, at det er min motivasjon.